Ja, da har Arnt klart å få båten inn i båsen. Vi ligger godt fortøyd i son. Og det er et happy ektepar med en ny båt. Det er, dette gjorde du selv. Herre og mentor. Sånn. Så her er det på plass. Her er vi inn i son. Vi har jo et kjempeplass da. Se her. Ja. Her har de hytteplass. Vil de ikke ut, så er det bare å sitte bak det rekket i havna og kose seg. Ja, eller på Flybridge. Så nå er det endelig takk for turen, folkens. Hjertelig takk, Erik. Må dere vinke? Velkommen hjem. Ja.